Ok. Gamingstol? Ok, det er faen livet, er det ikke? For noen år siden så var det en video som gikk viralt, hvor basically det var en video som presenterte hvordan sluttproduktet til klienter blir da, hvis de får kort tid på seg, litt tid på seg og mye tid på seg. Dette er da et konsept som jeg fant veldig interessant, og jeg synes det var veldig spennende å se på. Derfor kom jeg på, oi, hva hvis jeg presenterer hvordan det er å klippe en YouTube-video i ulike tidsrammer? La oss si 10 minutter, 1 time og 10 timer. Det jeg har gjort da er at jeg har filmet en video, og nå skal jeg klippe den samme videoen 3 ganger, med ulike tidsbegrensninger. Ja, jeg tror dette kan bli veldig morsomt. Håper i alle fall det blir underholdende for dere. Under, let's go! Da, folkens, starten med 10 minutter på klokka. Jeg er så nervøs. Fy søren. Jeg orker ikke faktisk. Før vi starter, så har jeg bare gjort noe små ting. Jeg har satt bare bilder og lyd i en kontinuerlig rekkefølge. Jeg skal klippe en hel video på 10 minutter. Dette går faktisk ikke. Jeg kjenner litt nervøs faktisk. Da har jeg, ok, musen min er på hånda. Da starter vi. 3... 2, 1, stopp! Ok, outro først, og intro. Da vet jeg i alle fall hva jeg skal gjøre. Der, outroen min er her plass, tror jeg. Uansett, jeg håper dere likte den korte videoen, tar alt opp og nikke. Vi går et minutt! Ok, vi går til et minutt. Ærlig, f*** det. Outroen, den driter meg i. Ok, jeg må lage content, jeg må ha innhold. Jeg er 5 minutter! Ok, ok. Dette er jo en krise. Du, det her blir jo bare bash. Du, dette blir faktisk krisebash. Fy faen, det blir jo ikke noe innhold engang. Jeg er 5 minutter! Jeg må bare finne ut noe. Bare slenge inn, har ikke tid. Du, jeg beklager det, men den her blir bash faktisk. Den her blir faktisk krise. Det her er bare bash. Hæ? Vent, Camilla, jeg kommer om 2 minutter. Ja, ok, men da legger vi inn Roblox funker alltid. Det funker alltid, ikke sant? I 1 minutt den. Fy! Ok, jeg har en plan. Nei, faen, jeg trykker feil. Ok, jeg får ikke lagt inn noen grafikk heller, ok? Det er 39. Det er 120. Please, ikke quit meg nå. Faen, dette er jo ikke jævlig anstrengt, faktisk. Den her virker som det er bare ingenting inn i. Nei! Ok, jeg kan ikke flytte. Ja, da... Fy, jeg har ikke sittet på dette engang. Dette her er da innholdet mitt. Det er så mye svart, og nei, dette blir faktisk ikke bra. Camille kom da inn med... kaffeen. Da har vi gjort 10 minutter den. Jeg tror ikke dette blir bra. Jeg tror dette blir faktisk bæsj. Men, dette her blir... dette blir hva den blir til. Ok, da starter vi det. Du går med å starte på 1 times utfordringen. Det er jo feil ikke for det. Jeg merker at jeg har litt mer avslappet innstilling nå da, på at jeg ikke må stresse, for jeg vet at 10 minutter er f***ing ingenting. Hva er det du holder på med? Jeg kan ikke ha med alt dette. Jeg tror jeg snart bare begynner å legge på masse effekter og musikk og sånt. Jeg tror vi nærmer oss noe her med ferdig innsamlet materiale i hvert fall. Sånn. Oi, f***, det så ikke bra ut. Ok, jeg er back. Trenger jeg å nevne opplegget med de jækla batteriene her? Nei, de suger, som sagt. Lite strøm! Det er f***bult. Det er ikke lite strøm. Hæ? Ah, shit, nå går batteriet tomt sånn. Farlig liv. Lite batteri! Ja! Kamera. Så må jeg bare slenge masse effekter her. Den kommer... Bro, jeg har ikke tid! Don't run... Hæ? Krasja? Krasje på mer? Du krasja ikke nå. Og Premiere krasja! Du kødde ikke! Jeg har 3 minutter på meg! Oh my f***ing god! Jævla, jeg hater f***ing Premiere! Hva er det som skjer? Du... Får legge inn tekst her. Abonner. 1 minutt igjen. Hva kan jeg gjøre? F***ing, må legge inn O-flyter. Får jeg det? Har jeg tid til det? Nei, jeg har ikke tid. Dit, sånn. Det får bedre. Gud, ok. Dette er hva jeg har fått til på 10 minutter. Dette er hva jeg har fått til på 1 time. Du ser at det er en drastisk endring. Whoops. Jeg føler meg sykt sånn taperen til å spise popcorn på kjøret, liksom. Da starter vi med 10 minutters utgaven. Kan vi kanskje stoppe et siden her, da? Herregud.
Det er jo dødstamt, hva søren? Altså, jeg mistet interesse med egen video. How the fuck is that possible? Altså, kan jeg stoppe? Må jeg særlig greie? Det var jo dødskjedelig jo. Og så er det fade ut. Åh, det er så jævlig standard. Nei, please. Ja, jeg er faktisk oppgitt. Jeg er faktisk så oppgitt hvor bæsj den ble. Bare kjedelig dritt fra start og slutt. Det er ingen underholdningsverdig ut fra dette. Jeg blir faktisk oppriktig sur av min egen video. Andreas, ikke gjør dette igjen. Da har vi hoppet over til 1 timers utgaven. Let's go! Ja, bra kritikk, Anders. Ok, ja. Fett, fett. Det er litt sånn god grep her. Ja, fornøyd. Jeg er fornøyd. Ok, jeg ler ikke om min egen video, ok? Jeg er dødt kjedelig. Ikke le. Herregud. Det var det. Wow. Ok, wow. Hva søren var det jeg så der? Det er faktisk litt sånn overdecent bra. Egentlig satt det faktisk. I'm shocked. Det var jo faktisk litt overraskende ok bra. Det var faktisk ikke bash. Utrolig nok. Det var så, jeg er så overrasket at hvis jeg bare var så effektiv til vanlig, så kunne jeg fått ut videoer konstant hele tiden. Jeg innså nå at jeg kanskje bare er en ekstremt dårlig YouTuber. Med dårlige prioriteringer. Kort oppsummert. 10 minutter. Tam som søren. Tomt. Dritt. 1 timers utgaven. Underholdende. Basic. Gets the job done. 10 timers utgaven da. Underholdende. Kreativt. Interessant. Det var det jeg ville si. Vi er veldig gode på det faktisk. Snakker vi en lag. Hva har vi lært fra denne videoen her? Jo. Jo mer tid vi bruker på noe, jo bedre blir det. Men av og til så trenger man ikke bruke 10 timer på å bli fornøyd med noe. Det er vel det man kan ta lære ut fra denne videoen her. Men, hvis du bruker 10 minutter på en video, så stoler jeg ikke på deg, og jeg vil ikke abonnere på deg. Basically. Ja. Så, overall, hva tenker jeg da om eksperimentet jeg gjorde? Jo, quantity over quality. Nei, det er feil. Det er feil ikke vel. Gå hjem på slutten av videoen. Takk for at du så videoen. Det var veldig interessant å gjøre den type videoen her. Bare for å se om det er noe dere finner interessant eller ikke. Da skal jeg slutte å lage dem. Dere må ha en veldig fin videre. Husk vask hendene. Opp og nikke 2020, selv om jeg er i lockdown. Bra ta ta ta. Bra ta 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 ta.